Så dere har jo en veldig sånn tydelig investeringsprofil. Altså dere trekker dere ut av selskaper dere ikke ønsker å assosieres med, og så plasserer dere penger der dere tror forretningsvirksomheten eller virksomheten er for fremtiden. Hvordan ser dere på å bidra til å bygge opp liksom fremtidens teknologi og den type ting? Altså, er det ting dere leter bevisst etter, sånne type prosjekter? Ja, vi har jo et samarbeid med Norfund og NMI, hvor KLP og andre finansaktører er med kapital i prosjekter for eksempel innenfor fornybar energi, for å se på hvordan vi kan bidra til at de kan få den finansieringen de trenger innenfor prosjekter som vi mener at er gode nok, og som vi mener at støtter våre bærekraftsprinsipper. Og så trekker vi oss ut av andre selskaper som vi ikke føler at presterer godt nok utenfor vårt ståsted. Men det er også vanskelig å vite om man skal trekke seg ut av et selskap, eller om man skal utøve mer aktivt eierskap, og se om det faktisk har en effekt å prøve å påvirke selskapene man eier. Der har jo bankene eller forsikringspensjonsselskapene forskjellig ulik strategi. Noen har en strategi som dere, og andre er kanskje litt mer forsiktige, men jeg tror som du sier, det er veldig viktig at vi som finansnæring bidrar til at pengene går dit hvor man kan bidra til å finansiere det grønne skiftet. Og så er det selvfølgelig noen forhold man må ta hensyn til. Altså, dere forvalter for eksempel pensjon til folk, og det er klart at det er ikke risikokapital. Altså, det er ikke sånn at man kan putte inn i hasardiøse prosjekter. Man må vite at der får man en avkastning som gjør at de som eier pengene til syvende og sist får dem trygt ut på andre siden også. Ja, men det er også viktig å se på faktoren mellom verdiskapningen i selskapet og deres miljøpåvirkning eller deres fotavtrykk når man skal ta en sånn avgjørelse. Men det er helt riktig som du sier at vi er nødt til å ha noe som er relativt trygt. Vi kan ikke kaste oss inn med begge bena i noe hvor vi ikke vet hvor vi kommer ut i andre siden. Nei. En annen side som finansnæringen kan bidra med, da, tenker jeg, en ting er hvor vi plasserer pengene som vi forvalter på vegne av kundene våre, men en annen ting er lånevirksomheten. Og jeg ser jo for eksempel en trend med at en del banker nå begynner å kreve for å gi et lån til en næringsbygg, så skal næringsbygget være miljøsertifisert. Fordi tanken er at det å gi lån til et næringsbygg som er miljøsertifisert, det er lavere risiko, og sjansen for at det holder seg bedre i verdi er større enn om du finansierer et bygg som ikke forholder seg til visse miljøstandarder. Så det er en annen måte, tenker jeg, at vi som finansnæring kan bidra på for å akselerere en utvikling vi ønsker å bidra til. Helt klart. Man ser jo det at leieprisene i bygg som har en høy miljøstandard, og så da selvfølgelig et lavere energiforbruk og lavere løpende kostnader, er høyere enn i eldre bygg med en lavere standard. Og i tillegg så blir det større og større fokus på den type krav. Leietagerne ønsker å gå foran med et godt eksempel, leie kontorer i et bygg hvor det er en relativt høy miljøstandard. Så man står rett og slett i fare for at hvis man bygger et nytt bygg med en for lav standard, så vil det bli vanskeligere å leie det ut. Så det er helt riktig det du sier. Og så ser vi også en utvikling i at kundene etterspør grønne investeringsmuligheter, altså i form av grønne fond, grønne obligasjoner, den type ting. Altså Storebrand for eksempel har satset mye på det, mulig dere også satser mye på det. Altså nordmenn vil gjerne spare pengene sine, få avkastning, men de vil gjerne også at pengene skal gjøre noe godt mens de er plassert. Og her henger vel kanskje Norge litt etter, fordi vi er litt sånn skeptiske til aksjefond, og vi vil helst investere i fast eiendom, men tror du det er noe som, merker dere at det er noe som blir etterspurt mer og mer? Ja, man ser at folk etterspør det mer og mer, også fordi det er en trend generelt at folk blir mer miljøbevisste. Og det skrives også selvfølgelig mye om at mange av de
fondene du snakker om som grønne fond, gjør det veldig bra. Og da, hvis man både kan få en god avkastning og føle at man gjør noe som riktig for dagene som kommer, og langsiktig, så tror jeg folk heller går for det enn å investere i mer tradisjonelle aksjefond. Apropos det, jeg tror i februar så leste jeg en artikkel som forteller at Citicorp, som den tredje største banken i finansforetaket i USA, de neste 4 årene skal vi investere 100 milliarder kroner kun i ny fornybar energi og den grønne sektoren. Og det ikke fordi de har lyst til å gjøre godt, det fordi de tror at det der de kommer til å få den beste avkastningen på sine investeringer i tiden som kommer. Og det klart, når så store summer kanaliseres til den type prosjekter, så det klart at da kommer de med ideer, de med teknologi, de med gode løsninger som innovasjonsevne, som kan industrialisere nye ting. De hopper på dette toget, og da kan vi faktisk være med å bidra til å levere noen fantastiske fremskritt. Helt klart. Vi har jo allerede flere titalls millioner investert i ren fornybar energi, og vi har også et kortsiktig mål om at vi skal øke investeringene i fornybar energi med 10% årlig. Så vi tungt inne i det, og vi trakk oss jo som kjent ut av kull i fjor høst, og lovet da å plassere alle de pengene i fornybar energi. Og man ser på veldig mange av de selskapene gjør det utrolig bra. Og spesielt da i for eksempel utviklingsland, hvor man kanskje aldri i det hele tatt vil trenge å være koblet til den tradisjonelle griden, eller bruke fossil energi for å skape energi, hvor man bare kan gå rett over på å få ren, fornybar strøm. Veldig spennende.